Takk, president. Flere ganger så har representanten Myrseth kalt ordningen med fritt behandlingsvalg for en privatiseringsreform, sist i sitt innlegg nå, men uten å legge særlig vekt på at dette er en ordning som skjer på det offentlige sine premiss. For eksempel så må leverandører som vil levere helsehjelp i fritt behandlingsvalgsordningen gjennom en søknadsprosess i det offentlige Helfo for å bli godkjent. Så mitt enkle spørsmål til representanten Myrseth er om hun kan gi en tydelig forklaring på hva hun legger i at ordningen med fritt behandlingsvalg er privatisering, når leverandørene i fritt behandlingsvalg må oppfylle offentlige kvalitetskrav, og når de som benytter seg av fritt behandlingsvalg henvises fra det offentlige for å få behandling. Myrseth. Jeg takker for spørsmålet. Jeg har også merket meg at Høyre har ikke likt at man kaller en spade for en spade, som dette faktisk er. Det er en privatiseringsreform. Det flytter offentlige midler ut fra de offentlige sykehusene inn i et stadig voksende privat marked. Det er ugreit, og derfor er det bra at vi nå avvikler denne ordningen. Og så er det jo sånn at det er jo et minimum som skal til for godkjenning av disse bedriftene. Det er ikke sånn at det er det offentlige som har kontroll på pengebruken. Nei, man har heller ikke muligheten til å ha ordentlig kontroll og tilsyn med disse virksomhetene. Så det er en privatiseringsreform. Det tror jeg at vi kommer ikke til å bli enige om, men jeg er helt overbevist om at det er det, og vi ser det på det stadig voksende private markedet. Ja. Takk, president. En av de pasientgruppene som har hatt størst nytte av ordningen med fritt behandlingsvalg, det er mennesker med ruslidelser. Og Solberg-regjeringen klarte altså å få ned den gjennomsnittlige ventetiden for rusbehandling fra 66 dager til 33 dager. Mye av grunnen til det var jo nettopp at den hadde fritt behandlingsvalg og kunne ta i bruk den ledige kapasiteten som var, og at den fikk et større mangfold i helsetjenesten. Og nå så er flere på rusfeltet bekymret for at behandlingskapasiteten blir dårligere når den ordningen her avvikles, og regjeringen har sagt lite om hvordan den skal ivareta den behandlingskapasiteten for mennesker med ruslidelser, men også innenfor psykisk helse. Og representanten Myrseth snakket i sitt innlegg om riktig pengebruk, og da lurer jeg på om det ikke er riktig pengebruk å ta i bruk ledig behandlingskapasitet, sånn at mennesker med ruslidelser og psykisk helse får den hjelpen de trenger det, så raskt som de kan få den. Myrseth. Ja, jeg tenker at det også er ganske lurt å ta i bruk den ledige kapasiteten som er i det offentlige, som jo også er der nå. Og jeg tror også at denne representanten fra Høyre burde lytte litt mer når helselederne snakker og gir svar på de spørsmålene som er. Det er allerede inngått flere nye avtaler med private aktører. De aktørene som allerede har langsiktige avtaler, har fått utvidet sine tilbud, og til dette med venteliste. Vi lever jo i en tid hvor vi har lagt en pandemi bak oss. Det tror jeg representanten også vet veldig godt. Og det som jeg har fått opplyst, så er jo ventetiden når det kommer til døgn ganske lav når det kommer til rusbehandling. Et par dager er vel det som er ventetiden i dag, også etter man avvikler denne ordningen. Men jeg er helt sikker på at vi kommer til å sørge for å ha den kvaliteten og de plassene som vi trenger. Det som jo skjer nå er at de pengene som har gått ut til private aktører, kommer til å brukes til pasientbehandling i det offentlige.